en Clockwork-del hadde dukket opp i India, så jeg og gutta slengte saken I bilen og konsentrerte oss om vårt neste mål. Rajan. Han begynte som fattig gategutt I Kalkutta og arbeidet seg opp via kriminalitet. Først som småkjeltring som solgte ulovlig stimulerende krydder. Forretningen hans vokste seg større, og til slutt fikk han plass I den prestisjefylte Klo-banden. Senere kronet han seg selv til Rajan. Og selv om han gjør mye for å overbevise andre om at han kongelig, det mest for å overbevise seg selv. Tro mot etiketten holder han et overdådig ball I et nyinnkjøpt arvepalass. Han skal vise fram sitt nyeste samlerobjekt, Clockwork-vingene. Symbolet på fienden min. Hvis man så vingene mot nattehimmelen, var det allerede for sent. Spesielt hvis man het Cooper. Rajan tror det gir prestisje å vise fram vingene. Å, kanskje det. Men han får med meg på kjøpet. Undersøk palasset og finn en måte å bryte deg inn I ballsalen på. La oss finne ut hvem som med når vindebroa oppe. De kjegleformede steinene den eneste måten å komme seg over elva på? Husker du spirhoppet? Hva? Tror du jeg glemmer et av Cooper-familiens største kjeltringtriks? Når jeg I nærheten av spisse ting, trenger jeg bare hoppe og trykke på sirkelknappen mens jeg I lufta. Så foretar jeg ninja spirlanding. Det korrekt. La oss nå se det I aksjon. Jeg har funnet en måte du kan snike deg inn over ballsalen på, uten å bli oppdaget. Det eneste problemet å få klatret opp til den balkongdøra. Ikke noe problem. Det visst mange greiner jeg kan trå på. Jeg fikser det. Vær forsiktig, Sly. Bare du ikke går ut på balkong. Vær forsiktig, Sly. Bare du ikke går ut på balkongen, tror jeg ikke du blir oppdaget. Det ser ut til at vingen sveiset fast på den statuen. De ser tunge ut. Det blir en stor utfordring å få med seg vingene ut.
En elektronisk vinsj? Den kan komme godt med. Det han. Rajan har virkelig lagt seg I selen for å imponere folk med denne festen. Kanskje du skulle ta noen bilder av gjestene? Jean Buisson, medlem av Klo-banden og kanadisk transportkonge. Han eier halvparten av togene I Kanada. Det grevinnen. En høytstående fengselsinspektør hos Interpol. Hun her sikkert som spaner for å avsløre krydderingen til Rajan. Carmelita her også. Hun spaner sikkert sammen med grevinnen for å ta Rajan. Neila, også spaner. Pass på, Sly. Det kryr av politifolk her på festen. Nok et medlem av Klo-banden. Arpeggio, han spesialiserer seg I eksotisk teknologi. Nå har du tatt alle de bildene jeg trenger. Ta det med til tilfluktsstedet, så begynner vi å utarbeide en plan. Å stjele Clockwork-vingene midt I en stappfull ballsal kommer til å kreve skikkelig grundig villedning. Og alle politispanene kommer til å gjøre det enda mer komplisert. Skjønt, vi kanskje kan bruke dem til vår fordel. Men uansett hva vi gjør I ballsalen, blir vi nødt til å takle Rajans sikkerhetshelikopter før eller senere. Murray kan skyte det ned med våpnene her på stedet, men han vil ikke kunne komme inn I palasset før Sly senker vindebroa for ham. Hvis ikke du senker vindebroa. Det vil jeg gjerne, men vinsjen låst. Vet du hvor jeg kan finne nøklene? Nøkkelvakter har nylig inntatt stilling rundt palasset. List deg inn på dem, stjel nøklene fra dem alle sammen, og ta med deg nøklene tilbake til den låste vinsjen.
Thank you.
Hallo, jeg skal være med på ballet. Hva? Beklager, min herre, men vi har dresskode. Har du smoking? Nei. Beklager, uten smoking kommer du ikke inn. Beklager, Sly. På en eller annen måte har jeg oversett at du måtte ha smoking. Ja, du slipper ikke inn uten det. Ikke vær sint på deg selv, Bentley. På en så fin fest må det være et ekstra sett pingvinklær et eller annet sted. Prøv i gjestehuset. Kanskje noen har ekstra klær i bagasjen. Ok, Bentley. Jeg i stilling inne i gjestehuset. Har du noen etterretninger? Vel, altså, jeg anbefaler å lete i alle rommene. Det er statistisk sannsynlig at det i hvert fall én smokingdel i hvert rom. Hva skal jeg se etter inne på rommene? Dette ikke noen eksakt vitenskap. Gjennomsøk stedet til du finner en del til en smoking. En hver plan som innebærer gjennomsøking liker jeg. Festen i full sving, og alle gjestene i balsalen. Se på alle kamerene i huset. Har ikke alle gjestene det? Så se opp for ubodne gjester. Jeg vil ikke ha dårlig presse på alle denne tilstillingen. Musikk
Listangrepet ditt her. Husk at trekantknappen slår folk opp I lufta, og firkantknappen dunker dem ned I bakken. Balsalen.
Har du funnet smokingen din nå, min herre? Ja, naturligvis. Nå vil jeg danse. Vær så god, kom inn. Smokingforkledningen din virker perfekt. Ingen kjenner deg igjen i den munduren. Under kuppet må du danse med Carmelita, så både hun og mengden er distrahert. Det eneste problemet er at hun er kresen når det gjelder dansepartnere, så du må imponere henne først. Jeg vet om en jente som passer perfekt til den jobben. Konstabel Nila, så vakker du her i kveld. Unnskyld, kjenner jeg deg? Jeg løp rundt etter deg i Paris den gangen. Paris? Sly Cooper? Du er vel ikke tilfeldigvis her for å melde deg? Da hadde den gamle skuta falt ut av kjolen. Det høres forlokkende ut, men hva med en dans først? Enchanté. Prøv å lære trinnene utenat. Nå er det din tur. Bruker du meg for å slippe til hos den gamle skuta? Ja. Gjør du noe? Nei da. Pent. Smakfullt. Han der danser veldig elegant. Tenk hvis du hadde fraktet krydder også. Stille! Vakkert. Ja. Tusen takk for dansen. Takk i like måte, konstabel Nila. Det må jo to til for å danse tango. Ja, og tre er en for mye. Nila, han vennen din er en ganske god danser. Jeg prøvde å stille ham i et godt lys. Ærlig talt, Nila. Han er mye bedre enn deg. Kanskje du og jeg kan ta en dans senere, frøken... Frøken Fox. Carmelita Fox. Ja, gjerne.
er en trussel mot alle fremtidige luftoperasjoner I denne aksjonen. Ja, den full av missiler og geværer og sånn. Vær en kompis og skyte ned med den gamle kanonen fra før krigen. Ok, jeg har hatt et potetgevær en gang, og jeg sikker på at de virker på samme måten. Trykk fort på knappene for å holde styrken oppe. Bruk den venstre analoge spaken til å sikte, og hold R1-knappen inne for å skyte. Men vær forsiktig. Hvis du skyter for lenge av gangen, blir kanonen for varme. Så du må vente på at de kjøler seg ned igjen. Prøv å få inn et skudd på det helikopteret. Skyt ned fiendens missiler før de treffer deg. Greit, karer. Vi klare til neste fase. For å gjennomføre den planen jeg har for å ta Clockwork-vingene, må vi bruke vinsjen over ballsalen. For å få kontroll over den, må jeg hacke meg inn I datamaskinene I Rashans tavlerom. Dessuten trenger vi et ekstra sterkt sagblad for å skjære vingene av statuen. For å lage et så holdbart sagblad, må jeg ha Sly til å stjele juvelene fra hodepryden til Rashans premieelefanter. Og til sist... Går jeg I felten med det fjernstyrte helikopteret mitt og uskadeliggjør palassets bakke til luftforsvar. Dermed skulle alt være klart til kuppet. Jeg vet ikke helt, Bentley. Den døra ser ganske tung ut. Kanskje jeg kan krype inn gjennom hullet under trappa og finne en annen vei? De rottene du nettopp skremte gjorde elefantene redde. Nå de utenfor og går berserk omkring palasset. Wow, den ser jammen skremt ut. Bra jobba, Sly. Nå kommer den vriende delen. Du må knakke hodejuvelene fra begge elefantene. Juvelene sitter godt fast, så du må slå løs med stokken din til de løsner. Jeg må gjøre bruk av hustakene for å komme opp på ryggen av elefantene. Men det burde gå bra.
elefanten prøver å feie deg av ryggen. Gjennom avløpsrøret, så du må låse opp velvet fra innsiden. Jeg har hørt fra en pålitelig kilde at vaktene har skrevet koden under et av pausebordene sine. Så jeg skal krype under alle bordene til jeg finner den? Det var tanken. Jeg ser ikke
ikke noen kode. Prøv et annet bord. Den der et sted. Dette en melding til vaktene i mellom. Ikke slipp noen over. Ingen kode her. Fantastisk! Tast inn koden på laserinngangsdøra til velvet. Bra jobba! Kom deg til bryteren for sikkerhetslåsen og slipp inn meg og Murray! Takk for at du fikk oss inn, kompis. Det liker Mørgutten. La oss komme i gang. Jeg må hacke begge velvekomputerne for å få kontroll over den elektroniske vinsjen over ballsalen. Ja, men hvorfor er Sly og jeg her? Så fort jeg inne på serveren deres, har de ferten av oss. Dere må samarbeide om å holde kraftkarene vekk fra meg. Du og jeg, kompis, side om side. Mørgutten kjenner ikke til frykt. Ok, jeg inne. Jeg hacker barrieren på nivå 6. Tar den nesten. Der. Går videre til systemet på nivå 5. Ok, nære på. Og så adgangen på nivå 4. Nesten. Ok, videre til nivå 3. Jeg så nærme. Ja! Videre til nivå 2. Nesten. Har den nesten. Og så adgangen på nivå 1. Dette er så spennende at jeg kan smake det. Jeg ustoppelig! Jeg har kontrollen over vinsjen. Takk for hjelpen, Karin. Null problem. Muskelbunten og jeg hadde full kontroll. Murray, la oss rigge til den direkte dataoverføringen og stikke av mens kysten klar. Thank you.
Jeg i stilling med det radiostyrte helikopteret. Alle systemer klare til å tilintetgjøre bakke til luftforsvaret deres. Vi må ha fullt luftherredømme under kuppet. Vær forsiktig. Helikopterdeler ikke billige. Fiende i sikte! Hei, Bentley. Bruk den venstre analoge spaken til å styre helikopteret, og trykk på X-knappen for å slippe bomber. Hvis du mister jeepen av syne, projiserer jeg en hologrambil. Følg den tilbake til moroa. Den avfyrer missiler. Sving skarpt for å komme unna. Ok, synkronisere klokkene deres. Dette kuppet krever ekstrem nøyaktighet. Planen som følger. Jeg starter moroa ved å ødelegge hovedbroa til palasset. Dermed kan det ikke komme forsterkninger fra gjestehuset, og forhåpentlig distraherer de vaktene i ballsalen som passer på Clockwork-vingene. Så tar Sly imot tilbudet fra Carmelita om en dans. Og mens mengden står som i transe og ser på at de danser tango, daler Murray ned i ballsalen på den elektroniske vinsjen. Vel nede kutter han vingene av og vinsjer seg opp igjen. Murray må så komme seg ut av palasset. Jeg dekker flukten hans med det radiostyrte helikopteret. Når han har passert vinnebroa, har vi vunnet. Så stort. Man trenger ikke å være ingeniør for å finne ut hvordan man skal sprenge en bro. Jeg starter med å plassere ladninger på alle de nedre klampene. Når konstruksjonen blir ustabil, skulle låseringene på de øvre klampene falle av. Og da kan jeg bombe alle de øvre klampene. Og da faller hele greia sammen. Bare vær forsiktig når den blir ustabil. Vi må ha hjernen din i god behold. Thank you.
problemet er ren. Broa begynner å smuldre. Jeg får se opp for fallende stein. Bare to klamper til her nede. Det var den eneste delen. Nå kommer hovedbærbjelkene. Klamper igjen. En klamp til, og så faller broa. Ok, Sly. Broa nede. Jeg varmer opp bilen og gjør meg klar med det radiostyrte helikopteret. Lykke til! Hva? Er broa ødelagt? Ta med deg alle de du trenger å undersøke saken. Murray, er du i stilling? Jep! Den lille avledningsmanøveren til Bentley gjorde visst susen. Sett i gang fase 2. Jeg tar meg Carmelita og mengden, så tar du de tunge løftene. Frøken Fox, skylder ikke du meg en dans? Det var på tide. Jeg trodde du hadde gått. Jeg ventet på det perfekte øyeblikk. Jobber du i politiet? Jeg har ofte med politiet å gjøre når jeg jobber. Si meg, fremmede. Hva heter du? Hvorfor ødelegge øyeblikket? Hæ? Jeg forstår ikke. Vingene! Hva har skjedd med klokkverkvingene? Hva? Hvordan? Hvem kan ha... Hva? Cooper! Dette er heavy!
igjen nå! Vi nesten framme! Etter at jeg og kompisene mine kom oss vekk med Clockwork-vingene, ga Karolina seg til kjenne og begynte å arrestere folk i hytt og pine. Nå som Rashans rykte var spolert, måtte han flykte fra sin egen fest. Nå gjemmer han seg et eller annet sted dypt inn i jungelen. Jeg og kompisene tok en slapp av tur til Bollywood. Det var ikke lett, men til slutt fikk vi sneket Murray med på settet til en stor indisk musikal. Jeg var glad for at gutta fikk slappet litt av, men Rashan var fortsatt på frifot, og jeg hadde fått følelsen av at tingene ville tilspisse seg. Thank you.